Hallo. Hvem er du? Jeg heter Oddbjørn, og jeg fra Førde. Hva gjør du når du ikke står på en scene, da? Jeg jobber faktisk med litt av det jeg skal framføre i dag. Jeg jobber med å holde hukommelseskurs og skrive hukommelsesbøker. Så du skal underholde med hukommelse? Ja, det er jo ikke spesielt underholdende i utgangspunktet, men jeg tenkte å prøve å gjøre noen stunt. Tar du privatundervisning? Ja, ja. Men jeg er faktisk sinnssykt spent på hvordan du klarer å gjøre det her underholdende. Så når du er klar, så er vi klar. Ja. Vær så god. Nå tenkte jeg at en av dere kan lese opp da 30 siffer. For eksempel 5, 7, 0, 0 og så videre. Så skal Solveig, du kan skrive opp på tavla, sånn at vi har en fasit. Så jeg vet ikke hvem som har lyst til å være... Ja! Ja. Når du da leser, så skal jeg bare huske, og da kommer jeg bare til å stirre tomt ut i lufta. Så ikke bli bekymret, eller noe sånt. Nei. Så jeg bare stirrer ut, og du skriver opp, sånn at vi har en fasit der bak. Okay. Så mellom 0 og 9? Ja. Ja. Lykke til. Takk for det. Ok. 2. 5. 8. 9. 3. 7. 6. 5. 0. 8. 7. 1. 8. 7. 9. 0. 1. 5. Ok. Ja. Da prøver jeg å ramse opp. Ja. Ja. 2, 5, 8, 9, 3, 7. La meg prøve å komme tilbake til neste, ok? Ja. Og den neste, så jeg hopper over to stykker. Ja. Så går vi frem til 3, kan det stemme? Ja. 1, 5, 0, 8, 7, 3, 1, 8, 9, 0, 6, 4, 3, 0, 1. Og så har vi jo 8, ja. 7, 9. Nå kom jeg på, jeg manglet to i starten. Ja. Jeg manglet den 7. og 8. som du leste opp. Og det skulle da være 6, 4. Ja. Og så mangler jeg på slutten etter 8, 7, 9, 0. Så håper jeg at du sa 1, ja. 5. Yes. Du får nå så kjedelig som venting til å bli underholdet. Ja. Det er helt fantastisk. Tusen takk. Takk for det. Takk for det. Det var helt fantastisk. Er det mulig? Jeg klarer ikke å huske datteren min sitt telefonnummer en gang. Det er jo en skam. Vi kan snakke om den privattimen etterpå. Ja, det tror jeg trenger, altså. Ja. Det henger meg faktisk på. Ja, ja. Jeg er så mektig imponert. Jeg forstår ikke hvordan det er mulig. Nei, altså, helt vanvittig, altså, virkelig. Helt mektig imponert. Jeg sier bare yes, ja. Tusen takk. Det sier jo jeg også, ja, for lengst. Samme her. Ja. 110% ja. Tusen takk. Og det betyr du er videre i Norske Talenter. Vi gleder oss til å se deg videre. Lykke til. Takk for det. Det var helt sykt. Det var jævlig. Hæ? Vi hadde
hadde trua, vi. Fy søren. Ja, det var fortjent. Jeg gleder meg til å se deg, ja.